Jeg tilbake. Nå får jeg i hvert fall trykke på denne her Polyvag, som i 323. Hei alle sammen, og velkommen til en ny Pokémon-video. Jeg tenkte ta nok en gang en tur rundt Nydalen, og dere ser jo skjermen nå, som på venstre side av meg. Og jeg har brukt veldig mye pokeballet sin i går, fordi jeg spilte litt mens jeg var offline, eller ikke filmet, skal jeg si på den måten. Jeg håper på at ikke den her loader for mye, for da må jeg ta og resette appen. For jeg får ikke loadet opp denne her godeste pokestoppet, en eller annen grunn. Ingen connection. Ok, nå burde jeg få lov å ta den, ikke sant? Der vet du. Vi swiper, vi fikk 3 normale pokeballer og 1 great ball. Og det jeg veldig fornøyd med. Og det blir spennende. Jeg tenkte gå litt rundt her. Vurdere å ta og kjøre inn... Altså kjøres igjen, nå går jeg da. Så jeg tenkte å gå til venstre her. Der dukket jo opp en Magikarp og en Slowpoke. Det jeg veldig glad i. Magikarpen i hvert fall det beste jeg vet om. Vi kaster ballen, vi bommer jo. Jeg glemte å si at Magikarpen var i 68, så det var ikke så veldig mye combat power, må jeg si på den måten. Så jeg ble rett og slett litt skuffet over Magikarpen i dag i hvert fall, eller hittil. Jeg fikk den i hvert fall, og jeg fikk så mye som 110 XP, men den her skal jo brukes, altså få candy ut av den, fordi jeg trenger jo ikke Magikarp som så liten. Slowpoken i 409, ok. Vi kaster ballen til høyre, tydeligvis. Litt grann høyre der skulle det vært. Så cirka der, hvis jeg hadde truffet da. Der vet jeg, fikk vi en nice kast. Og en nice kast noe jeg liker. Så tenkte jeg å ta og bevege meg litt mer nå. Det kan være at det bråker litt, på grunn av at jeg rett ved en elv. Eller hva man skal kalle det. 120 XP. Ja, det nice. Har vi lov å gå... Ja, det burde være lov å gå over her. Så det noen som har satt opp en lør, sier jeg. Men den skal jeg tenke å ikke gidder å ta i dag, i hvert fall. Fikk vi litt berry og nok i gang en vanlig pokeball, hvis jeg husker riktig. Nå var jeg litt usikker. Nå blir det også litt mørkt. Så jeg kommer sannsynligvis til å klippe her, ettersom det veldig, veldig mørkt her. Uansett. Vi klarer å gathere etter pokestoppet her. 2 great ball. Nei, hva sier jeg? 2 pokeball og 1 super potion. Og det jeg glad i. Ja, da det blir litt lysere da, ettersom jeg har gått gjennom det der mørkere. Jeg tenkte å ikke ta med det, fordi det er ganske kjedelig. Der spawner jo opp en polyvag. Det den heter? Får jeg trykke på den da? Ok. Jeg tilbake. Nå får jeg i hvert fall trykke på denne her Polyvag, som i 323. Så det var ikke så mye, men jeg treffer i hvert fall den. Noe som positivt, synes jeg i hvert fall. Den hopper jo ut. Ok, nå har ikke jeg så veldig mye... Jo, jeg hadde veldig mye berry. Jeg trodde at jeg ikke hadde så mye berry, men jeg hadde ekstremt mye berry. Jeg fikk en great cast, så det jo bra det også. Spørsmålet om den hopper ut, og det gjorde den ikke. Så da blir det mer Stardust til meg, og mer XP. Og det kan vi jo ikke klage over. 150 XP. Nice, nice, nice. Eevee, se her du. Så klart trykket jeg feil. Skal vi se om vi klarer å ta denne Eevee'en her. Denne Eevee'en i 398 command power. Og la oss prøve en Curveball. Fikk ikke noe nice cast der. Noe som litt kjedelig, synes jeg, fordi jeg vil gjerne ha nice cast, mer XP. Men jeg kan ikke klage, fordi jeg får den. 100 XP. Næh. Men. La oss... Nå har den gymmen blå, ja. Åh, jeg synes jeg hadde lyst til å ta den med blå gymmen. Men jeg tenkte bare ta og gå ned her, jeg da. Det jo så fint å gå rundt på Nydalen, fordi du har jo ganske fine bakgrunn, blomster og se her da. Se bakgrunnen her, har vi. Nydalen fint. Her spawner jo opp en Drowsy. Denne Drowsy'en i
393 common power. Ikke noe som veldig bra det, men en drawsy eller en drawsy. Og den skulle så klart ikke bli tatt av den. Great cast. Nice, nice, nice. En, to, tre. Yes! Så fikk jeg den også da. En drawsy, selv om jeg har veldig mange av dem. Hvorfor vet jeg ikke, men jeg har i hvert fall veldig mange av drawsyen. Så jeg tenker bare ta vare på den, prøve å gadre litt pokestop, nå ikke jeg får tak i brunnen at jeg for langt unna akkurat nå. Men det spawner jo opp en Nidoran, og Nidoran er jeg glad i. Men ikke så veldig glad i, men det funker. Den var i 126, var det det den var i? Ganske lav Nidoran. 126, ja. Den skulle ta og prøve og slå den bort, men. Skal vi se her. Jeg forhåpentligvis får den. Ja, yes, det gjorde jeg. Skal vi se her. 160 XP, det helt innenfor. Vi har en Starview og nok en gang en ny Golduck. Det var ikke den jeg skulle trykke på. Jeg skulle trykke på Starviewen, ja da. 142 var denne Starviewen, så det var jo ikke verdens beste. Men jeg fikk nok en gang en ny Great Cast. Og det er, synes jeg er veldig bra, fordi får man i hvert fall litt mer XP for den selv. 160! Og den var liten, så den tar vi bare transferer med en gang, fordi den var ekstremt liten. La oss bare se hvor mye den golddøkken er oppi. Den er oppi i 43! Hele 43 common power, sånn er ingenting. Så, litt skuffet var jeg det, men jeg kan ikke klage, fordi jeg fikk jo en ganske OK gold, hva heter det, Psyduck, sa jeg golddøkk? Nå ble jeg dusikker. En Psyduck, i hvert fall. Denne Psyducken blir til en golddøkk. Nå er jeg litt usikker om jeg har sagt golddøkk, så sånn er det. Man forvirrer seg selv til tider. Kan ikke alltid si ting riktig, man kan fort blande mellom ord, da. Du har sett, 120 XP er innenfor, men ta bort den. La oss se, det spawner en ny Starview, eller? Og Kjelder i 526. La oss egentlig bare ta og bruke Berry. Prøve en Curveball. Den er en oransje sirkel, så det er jo middels vanskelig å få tak i, da. Men det stopper ikke meg, gjør det? Nei, det gjorde ikke det. Fikk nok en gang Stardust, og 100 XP. Skal vi se, Starview, det er en veps, ja. Se om det er vepsen, nei, det er en fløyvekk. Ok, 376 var denne her oppi. Jeg vet ikke hvordan jeg klarte å treffe med den der på det kastet der, fordi jeg følte at jeg bommet litt. Den hopper jo ut, ok. Får en great cast, som er bra, det. En. Og så hopper den ut. Ok, prøver en gang til. Hvis ikke, så gir jeg opp. Og fordi det er ikke vits å sløse for mange pokeballer på noe som er lav common power på, så skal jeg si på den måten. Men jeg fikk til slutt. Den skjønte at jeg hadde gitt opp hvis den hadde hoppet ut, hva faen. Men den skal bli en candy. Transfer. Det her, ja. Kan vi nå ta og gather it pokestopper? Vi er fortsatt for langt unna den. Jeg tror vi er for langt unna den her også. Nei, det var vi innenfor. Ja, jeg fikk to pokeballer, det. Det funker, det. Det spawner jo opp en Zubat, da. Og Zubat er ikke jeg så veldig glad i. Men sånn er det. Man kan ikke alltid få det man vil ha. Men skal vi se. Vi kan ta den krabben her. Nå bråker det litt her, fordi det er jo, skal vi si, en elv bak meg. 386 krabby. Tar en skruball, den skal jo så klart dodge den, eller slå den vekk, eller den skal si på den måten. Nice cast, nice cast, nice, nice, nice. En. To. Ikke opp ut. Yes! Vi ser hvor mye XP vi fikk for denne. Vi får så mye som 120 XP. Det er greit. Den kan vi også ta og transfere, for den er veldig lav, da. Det er ikke vits å bruke for mye av baggen min for å se, det er en Abra her, i nærheten her. La oss prøve å finne en Abra. Abra forsvant, altså. Sånn er det.
Det blir en liten kort tur rundt Nydalen. Jeg skal prøve å filme litt mer fra Aker Brygge, for jeg har litt lyst til å være mer på, litt på Aker Brygge, for der får jeg veldig mye forskjellig. Men Frognerparken en av de faste stedene jeg tar og spiller, litt på grunn av at jeg får så veldig mye av det jeg trenger. Det veldig mye av så klart skilpadder eller charmander når det sjamanen spawner der. Men Aker Brygge må jeg si det beste stedet for å gå hvis du har lyst på litt forskjellige pokémoner. Fordi på Frognerparken så spawner du veldig mye likt. La oss se om vi kan klare å gedre denne pokestoppen her. Det klarer jeg. Jeg får jo berry og potion. Og revive. Ja, super potion og revive. Greit, greit, greit. La oss gå inn her. Jeg har veldig mye av hyper potion. Det trenger jeg ikke. Da tar jeg slett 16 stykker der. Og nå nærmer jeg meg kontoret til Nordic Screens. Eller hvordan man uttaler det da. En Clefairy, det som på skjermen der? Litt usikker faktisk, men forhåpentligvis så dukker den opp nå mens jeg går ned til kontoret til der Truls sitter og andre YouTubers for den skylda. Oi, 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 den kan dukke opp. Jeg litt usikker, men det spiller ingen rolle for min del, fordi jeg orker ikke gå så mye lengre. Fordi jeg må jo hjem, som jeg tror jeg sa, for å, ja, jeg har jo hund og litt sånne ting, så må jeg redigere litt i video, så det min daglige rutine med ved å spise litt mat og så klart se på serie da. Men vi kan ta denne her pokestoppet her, tenker jeg, før vi tar og avslutter denne episoden for i dag. Der jeg innenfor, vi får to pokeballer, vanlige pokeballer, og en great ball. Da har jeg avsluttet skjermedelingen, sånn å se, og jeg håper dere likte denne videoen her. Hvis du gjorde det, ta og like videoen, eller hashtag tommel opp, som jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det noen lurer på, eller om du har fått noen kule pokemoner. Og har du ikke abonnert, så er det bare å gjøre det, fordi så klart du kan bli en del av linselyser. Så snakkes vi til en ny video. Ha det bra!